azul, ¿ver? Anim, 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 anim. Anim, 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 anim. Snuski, luski. Anim, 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 anim. Snuski, luski. Kam, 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 madam, madam. Shika, kuma. Anim, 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 anim. Anim, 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 anim. Hi, gidemez. Anim, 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 anim. Shika, kuma. Kam, kam. Anim, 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 anim. Anim, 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 anim. Cool. Som ikke bryr seg om mammaen sin, og det er hun som skal bo her, og bryr seg ikke helt tatt. Nei, alle andre bryr seg, ja, men ikke hun som skal bo her. Mamma har veldig vakt en lang tullehøne, som ikke bryr seg om seg, bryr meg om seg. Nei. Mamma har vakt en tullehøne. Her er hårene. Hun er i hvert fall ikke her. Nei. Skal vi gå og se om vi finner henne? Hvor sitter du der, ja?